Hjertelig velkommen tilbake til episode 5 av Trond spiller på server. Jeg lovte sist at vi skulle prøve å få gjort noe mer med blodmagi. Og jeg trenger en tier 2 blood orb. Ja, jeg jobba litt med gulvet her. Gjort det liksom litt sånn ferdig, litt sånn nice da, vet du, med å ha litt sånn lava og sånn. Det er kult. Lava er kult. Og så har vi liksom lagt opp de som vi skal offre. Jeg har ikke alle hodene enda, så vi kommer til å føye til noen flere hoder rundt her, satser jeg på. Jeg, som sagt, så trenger jeg... Jeg gikk på leiting etter Emerald, og det var flere årsaker til det. Jeg trengte det til en tier 2... Skal vi se... En tier 2 Blood Orb. Skal vi søke den frem her? Skal vi si Magic skrives med A? Skal vi se, en Apprentice Blood Orb, den trenger jeg, for det er liksom tier 2, andre rekka. Da trenger jeg 5000 life points i alteret, og så trenger jeg en Emerald. Det skal jeg si da, det var ikke så lett. Men jeg har brukt noe som jeg tenkte jeg skulle vise dere etterpå. Jeg fant den, og putter den inn der, så skal vi etter hvert, og nå håper jeg at jeg har nok. Det kan jeg sjekke. Har jeg hatt nok? Ja. Jeg har 5030 nå, og han har allerede jobbet litt, så ja, jeg tipper jeg har nok. Kom igjen. La meg få se en Apprentice. Hva er Apprentice? Apprentice Blood Orb. Gimme, gimme. Kom igjen da. Ok, jeg tror jeg skal lage noen sånne speed upgrades og ha på her. Det tror jeg skal lage. Klemme på dem. Jeg skal gjøre det til neste episode. Uansett, det jeg også har tenkt til å gjøre. Oi, nå går det. Gikk. Der. Jeg hadde akkurat nok. Apprentice Blood Orb. Og den kan jeg gjøre masse rart med. Da kan jeg lage Void Sigil. Jeg kan lage Air Sigil. Og masse andre rare ting. Sigil of the Fast Miner, og med den kan jeg også lage Rune of Sacrifice og Self Sacrifice og Ritual Stones. Det er litt viktig etterhvert. Spell Table, ja, det finner jeg sikkert ut etterhvert. Men det jeg hadde tenkt til å begynne med var denne her, Sigil of the Green Grove. Den skal jeg trenger 3 sugar canes og 4 saplings, oak saplings. Jeg har også jobbet litt grann... Oi, nå tok jeg litt life points fra meg selv her. Jeg har laget en kyllingkoker. Artig design, egentlig. Altså sånn i hovedsak, sånn kort fortalt, så gjør den at... jeg har masse kyllinger oppe i et litt sånn rom her, jeg kan vise dere. Nå er jeg i bat-moden min her. I'm Batman. Værste imitasjonen ever. Men her oppi sitter det masse kyllinger. Når de legger egg, så går de ned i hoppere, som er der, som forer ned i dispenseren, og den komparatoren nedi der, den føler at det er noe og gir et signal, som gjør at den spytter ut egget her, og når kyllingene er små, så står de på en half slab, og så er de faktisk ikke store nok til å bli grillet av lavaen. Men når de vokser opp og blir store, så havner de her. Så, chicken og feathers for days. Og det har jeg gjort, og så har jeg måttet, det ble så mye rot i kistene mine, så jeg har laget meg et lite AI-system her. Hvor jeg har puttet alle tingene mine. Og så har jeg laget hele rekka egentlig her med thermal expansion ting. Det tenkte jeg gjøre off-camera, fordi det er litt kjedelig å se på. Jeg har puttet litt mer XP der. Fått meg en Ender Tank som henter lava ifra Nether. Så slipper jeg å tenke noe mer på strøm. Jeg har et lite backup-system her i form av, det kan jeg vise dere her. For det er en ny mod som jeg har testet ut litt. Rett og slett fordi jeg tenkte... den mekanism-mineren, og her er solpanelet. Den her grabben her, den
Den er helt, det er den kuleste mineren jeg har vært borti hittil. Den bruker opp seks blokkers plass når du miner, og når han bare står der egentlig. Men den er rett og slett awesome. Det er bare det jeg kan si. Den er kul. Jeg kan bestemme her i configen hva han skal mine, rett og slett. Så det jeg gjorde når jeg trengte emeralds, var jeg tok med meg denne her. Han trenger masse strøm. Det er sagt. Altså skal du lage en sånn en, så trenger du masse redstone, og du trenger masse iron. Og du trenger disse maskinene her. Og grunnen til at jeg putta disse her i et eget rom, det er rett og slett fordi det skal jeg vise dere hvis jeg har. Nei. Nå blir det natt igjen. Åh. Skal vi se. Hvis jeg har for eksempel litt kull. Jeg trenger også tre sånne. Og så trenger jeg tre oak saplings. Fire oak saplings trengte jeg egentlig. Det har jeg mer av et annet sted, så det går bra. Men ja, grunnen til hvorfor jeg satte dette her i et eget rom, det er rett og slett derfor. Disse maskinene lager veldig mye lyd. Masse lyd. Med unntak av kraftgenerasjonen, da. Her har jeg sånn heat Skal vi se om jeg får pekt på den inni der. Heat generator. Jeg har fire stykker som pumper masse strøm inn i den. Og den kuben. Basic og advanced energy cube. Og de gir kraft til disse, egentlig. Men han denne her krever masse energi. Men det som er litt kult, er at du kan putte en sånn energy cube i øverst i hjørnet her, sånn. Så tar den strøm fra den. Og i tillegg så kan du putte speed upgrades og energy upgrades på den. Så det er masse du kan gjøre med denne. Du kan fylle inn ja, det sa jeg vel i forrige episode. Du kan fylle inn det han tar ut med, og så, ja, og hele greia. Masse kule saker å gjøre med denne mineren. Jeg kan sikkert vise i en senere episode. Nå har jeg mina en del, så jeg trenger ikke å mine på en liten stund. Men i en senere episode så tror jeg nok den vil kunne gjøre nytte for seg. Jeg trengte noe mer oak saplings. Jeg bytta ut farmen her med rubber farm, for jeg tenkte jeg skulle begynne litt grann med MFR også. Etter hvert. Skal vi se om vi finner denne kista inni her, da. Skal være her. Der. Jeg trenger en oak sapling. Ingen oak saplings? Nei vel. Da må vi ut og skaffe oss en, da. Ja. Det er litt feigt å gjøre det på den måten, å fly rundt sånn i denne modusen her, men det er så digg å måtte og ja, rett og slett. Jeg har også tenkt å bare for å få gått gjennom moden. Så jeg har også tenkt å drive litt med power suit. Er det ikke noe eiketrær her, da? Er det bare sånne power suits skal jeg også gå gjennom. Jeg skal lage meg en power suit bare for å få gått gjennom moden, og da den, altså, syns jeg den er litt kul også. Alle de forskjellige tingene du kan gjøre med rett og slett gjøre med den. Med den power suiten. Og du legger på ting og gjør alt mulig. Men jeg skulle gjerne finne meg et eiketre, så jeg fikk noen saplings. Har vi et eiketre her borte? Er dette det? Nei, det er spruce. Det er spruce. I need oak. Give me the oak, please. Her har vi oak, tror jeg. Oak wood. Der. Jeg lager meg litt sånn awesome lumber axe. Sånn. Får vi litt wood samtidig som at vi får en sapling til, håper jeg. Yes, det gjorde jeg, vet du. Nei, du så jo litt sinna ut. Oi! Oh, lag. Det er alltid gøy når man skal slåss. Nei, men tilbake igjen til hjemmet.
Så, ja. Det er egentlig Jeg hadde også egentlig tenkt å gjøre én ting til i dette. I denne episoden her. Og det er Den der skader deg litt, den faktisk. Den gjør ikke så, den tar manaen din i tillit til at den skader deg bitte litt. Der ligger pølen. Så etter. Endepøl. Alltid kjekt med endepøls. Det er eneste jeg ikke har mer enn nok av. Nå prata jeg meg bort. Jeg skal lage meg en sånn en. Sigil of the Green Grove. Jeg tror jeg lager det i et vanlig crafting-bord. Skru på igjen NAI. Sigil of the Green Grove. Den er grønn, og den er der. Og da trenger jeg en reinforced slate, og jeg trenger den der. Og reinforced slate lagde jeg faktisk, tror det eller ei, litt med et uhell. Men fordi den ble liggende litt og koke litt lenge i den derre i den greia med her. Så jeg har en reinforced slate der. Sånn. Så skal vi få lagd Sigil of the Green Grove. Så skal jeg vise dere hva den gjør, hvis dere ikke allerede vet det. Det er jo litt granit hva den gjør. Det var ikke sånn. Skal vi se. Sånn. Den kan jeg ikke shift-klikke inn der, nei. Nei, men da greit. Da får vi gjøre det på den gode gamle måten. Det er sånn. Og så er det sånn. Og så var det den. Og så er det en reinforced slate. Så får jeg Sigil of the Green Grove. Yay. Current owner? Ingen. Jeg tror jeg må shift-høyreklikke for å se sånn. Current owner er meg. Yay. Og jeg tror det at når jeg Se, nå skal vi slå ned dette her litt. Grann, skal vi se her. Jeg er ikke sikker på om jeg trenger bare å ha den i inventoryen, eller om jeg må nok holde den. Men den gjør litt sånn at den pusher litt på når det gjelder vekst. Så skal vi se. Jeg mener jeg slo ned flere her. Skal bare se åssen denne fungerer. For jeg har ikke prøvd den sjøl. Jeg har bare sett på video, og den så litt kul ut. Så dette er bare litt av hva man kan gjøre med Blood Magic. Skal vi se. Vi har den der. Nå er den på, tror jeg. For nå begynte den å lyse. Se her, vet du. Jeg tror han var Ja. Det vokser fort. Se, vet du. Nå vokser det. Det vokser fortere. Og hvis jeg shift-klikker, så er det akkurat som å vannmille, tror jeg. Sånn. Sånn gjør man det. Det er akkurat som å ødelegge den, sånn som man vanligvis gjør. Sånn. Men jeg tror at ser. Se her. Ohoi, ohoi. Her går det unna, vet du. Så hvis du skal ha mye av noe med en gang, sånn umiddelbart, kan prøve litt med dette og se åssen dette fungerer også. For om det blir på sugarcane som det blir med blir med wheat som det blir med sugarcane, var det jeg mente å si. Se, bare jeg har den i inventoryen, så gror det så det ljomer etter. Og det bruker Ja, se, det bruker litt life points. 150 life points. Sånn Se, det vokser, ja. Men se hvor fort det vokser. Her går det unna. Det er det den gjør. Så hvis du trenger en farm opp og gå sånn relativt med en gang, så er den ganske kjapt. Så kan vi liksom gå langs her, og så kan jeg skru den av. Jeg bruker opp life pointsa mine. Når jeg bruker opp blodet, så begynner dårlige ting å skje. Jeg har bare hørt at dårlige ting skjer. Jeg veit ikke akkurat hva, men jeg vil ikke finne det ut. Så det var det med den. Den tenkte jeg at jeg skulle legge borti her. Skru den på. Jeg legger den her sammen med resten av Blood Magic-tingene. Fordi dere ser, jeg har kanskje sett, la merke til at jeg har med meg
Division Sigil. Og jeg har tenkt til å aktivere det, denne her episoden her. Jeg skal gjøre det som på en måte en siste ting før episoden tar slutt. Det er liksom ikke så veldig mye gjort i dag, da. Men jeg skal gjøre det som en avslutning med et kaboom, for å si det sånn. Jeg må finne meg riktig område med masse dirt, og så må jeg ha med litt grann greier. Så jeg skal skrape sammen de tingene, og så kommer jeg tilbake når det er gjort. Så da ses vi om litt. Ok, da har jeg fått ordnet meg litt saker. Jeg har laget meg litt bedre armor, fordi jeg vet hva som kommer. Og jeg har også, det du må ha er rett og slett et crafting-bord med en redstone-sirkel rundt. Du trenger en lasso, eller bare et dyr med... Jeg har valgt en sheep som jeg skal offre på bordet. Og hvis jeg shift-høyreklikker på den, så vil det stå at den har en redstone circle. Den har både alter og sirkel er placed on dirt, altså at den er plassert på jord. I tillegg så kan den se månen, det må være klar sikt til månen, og det må være nok dirt rundt, så det kan få... utvikle seg på en måte, for å si det sånn. Så står det da, altar must not be lit by outside sources. Det vil si at du kan ikke ha fakler rundt omkring her. Og det kan heller ikke være dag. Nå ser du sola begynner å gå ned. Og fair warning, jeg kommer til å gjøre dette her på en litt feig måte. Rett og slett fordi jeg vet at jeg kommer til å bli drept. Jeg har valgt å lage et lite shelter her. Hvis det blir for skummelt, så hiver jeg meg inn her og putter meg i senga. Eller jeg kan fly opp her og vente og se på hva som skal skje. Jeg tror jeg velger å gjøre det for å vise, rett og slett bare vise dere hvor mye som skjer når vi aktiverer dette ritualet. Nå håper jeg bare at jeg får til det. Grunnen til at jeg gjør dette her er jo for å få Cursed Earth, som kommer til å bli av den dirten som ligger rundt her. Så blir det Cursed Earth, og det... gjør at det spawner mobs mye, mye hyppigere enn det gjør vanligvis. Og derfor må jeg også ha en shovel som jeg har lagt silk touch på. For jeg må ta det opp med silk touch. Hvis du tar opp Cursed Earth med bare vanlig spade, eller slår den, så får du bare dirt og ikke Cursed Earth. Så nå er det rett og slett bare å vente på at sola skal gå ned. Og for å utføre... ritualet. Jeg kjenner at jeg er litt spent på det. Men jeg skal komme tilbake når det skjer. Og når det skjer, så vil denne her gløde. For da er den klar til å utføre ritualet. Så jeg kommer rett tilbake når sola har gått ned. Ok, da er jeg tilbake. Månen nærmer seg midnatt. Når den står midt oppe på himmelen der, da er det tid for å utføre ritualet. Som sagt så gir denne her gir en beskjed på en måte når det er klart. Så her kommer en liten mob vi kan teste sverdet mitt på. Ja, to slag, det er bra. Så vi ser nå. Kom igjen. Jeg kjenner jeg er litt spent. Jeg har bare gjort dette en gang før, så jeg håper at dette her går veien, for å si det sånn. Kom igjen. Altså det denne åpner opp for er jo selvfølgelig å lage unstable ingots og litt sånn, som også er ganske spooky greier. Det er sånn du har 10 sekunder på å lage ting, eller så sprenger hele greiene og litt sånn forskjellig. Der har navnet Unstable. Han er ikke helt stabil. Nå tror jeg er et tidspunkt det begynner å nærme seg. Og det står en liten fyr borti her og venter på at ting skal skje, tror jeg. Han er like spent som meg. Så kom igjen. Hvis jeg hørte en spider. Det er faktisk det minste vi trenger å bekymre oss for, akkurat nå.
Kom igjen da. Hvis jeg høyreklikker nå, så ser jeg at det er for tidlig. Too early. Sacrifice must be made at midnight. Så jeg har plan til å gjøre det da, men... Nå er det straks. Jeg ser rett opp nå, og månen er, kan man si, innenfor rekkevidde hvert øyeblikk her. Og da skal denne sigilen her begynne å gløde. Og da er det på tide å gjøre det. Der. Nå er den innenfor. Ser vi sånn nå? Perform the sacrifice. Yes, da putter vi den der, og så får vi gå til. Der. Her er Cursed Earth. Det er Cursed Earth, og du ser hyppigheten på spawning raten her sånn. Og nå er jo selvfølgelig da dette her Division Sigil er aktivert. Det er 256 uses left. Dette er litt sånn special mobs også. De er litt grann mer hissige enn det vanlige mobs her. Så jeg må prøve å snike meg liksom inn og prøve å ta noe... Prøve å ta noe Cursed Earth her, for det dagslys tar livet av den Cursed Earthen. Da begynner faktisk å brenne av den. Sånn gjør vi da. Nå har jeg i hvert fall fått et par. Og det spawner. Oi, oi, oi. Dette gikk faktisk bedre enn første gangen, tro det eller nei. Tror du det eller nei? Jeg har lagd meg ny armor for anledningen, og det er en grunn til det. Oi, oi, oi. Jeg har foreløpig 3. Vi prøver oss på et par til. Nå har vi 7. Skjønner dere, eller? At dette er problematisk på sitt beste. Og se på den lille villager zombie-tingen-tangen der, da. Hva er vi har her, da? Se... Altså, er det mulig, sier jeg bare. Se på alt det som spawner. Det bare tyter. Mobs. Dette er litt, altså, ok, greit, jeg skal innrømme at det kanskje er litt feigt å benytte seg av flight-moden, på en måte. Men har du Morph installed, så har du Morph installed. Synes nå jeg da. Jeg synes det er helt greit, på en måte. Ja, bare prøv å ikke dø da. Det er litt dumt. Dø er dumt. Må prøve å unngå det. Men nå har jeg fått 13, og så vidt jeg vet, så lenge det er mørkt, så vil Cursed Earth også spre seg på samme måte som gress. Så lenge det er mørkt, får den lys på seg, får den sollys på seg, så begynner den å brenne. Og har den først brent, så får den ikke igjen, på en måte. Da er den borte. Så det var nå det. Jeg tror at når sola kommer opp etter hvert, så begynner dette å brenne. Men jeg har i hvert fall fått det jeg ville ha. Jeg har fått Cursed Earth, masse hevevis med mobs. Og du ser også her at Cursed Earth den sprer seg ned i de hullene som jeg har gravd, så det vil spre seg. Yes. Nei, men likte du episoden, så trykk liker, og husk å ikke glem å abonner på kanalen min. Så håper jeg vi ses igjen i neste episode av Trond spiller på en server med sinnssykt mye mobs. Ha det bra! Og bare en liten ting til. Når det blir dagen, og det begynner å brenne, og du er i en skog, ja. Resultatet snakker vel for seg selv. Cursed Earth begynner å brenne. Mobsa begynner å brenne. Ja, og det er rett og slett bare dårlige ting som skjer, som vi kan se her.
Jeg kan fortsatt få med meg litt Cursed Earth, da. Sånn, forhåpentligvis uten å dø for mye. For det ser fortsatt det er mobs rundt omkring her som ikke dør fordi de har på seg armor. Men dette er i hvert fall det dagslyset gjør med Cursed Earth og for å si skogen rundt seg. Så, ja ja, skulle jeg hatt med en bøtte med vann. Ja, men det har jeg ikke. Så, men æsj, vi har så mye skog ut. I hvert fall i Minecraft da. Det er viktig å merke seg at det er Minecraft vi snakker om her nå altså. Ikke gjør dette her hjemme. Ikke prøv dette her hjemme. Vi trenger skogen vår. Så igjen, skulle bare vise dere hva som skjedde. Hvordan resultatet er når dagen kommer. Så igjen, takk for meg, og ha det bra.